Opphold i Skien her har vært superbra. Vi har fått fantastisk god forpleining på hotellet, og når du først bor på hotellet, så kan du bare gå til alt, så vidt du trenger ut av senga nesten før du i treningsområdene. Vi kunne bruke fritidsparken så mye vi vil, og vi har brukt styrkerommet på heia, og løpebaner og alt sammen, så vi veldig godt fornøyd, og så har vi også veldig fine forhold her på Telemarkskanalen og Gjellevannet, så for oss så har dette her vært en knallbra treningssamling. Utøverne som har vært på denne samlingen har fått et veldig godt utbytte både av padlingen, fordi forholdene på Gjellevannet har vært veldig gode, og så har vi også hatt muligheten til å gjøre mye sosialt og få utøvere fra forskjellige plasser i landet til å bli bedre kjent, både på tvers av geografi, men også på tvers av alder. Fritidsparken ligger også i passe avstand til vannet, så her kan utøverne gå ned til vannet for å trene fram og tilbake. Fritidsparken ligger for oss på en veldig gunstig plass i forhold til de som kommer fra Østlandet og fra Sørlandet, og også for så vidt fra Vestlandet, de må kjøre langt uansett, men så det er veldig bra at vi kan møtes på en plass som ikke tar så lang tid å kjøre for alle her.